Vedsett hvem denne lørdagen på Bjerke, og Kim Pedersen har en meget god hest i Vedsett hvem, men det snakkes om nummer 5, Levi Power, som har imponert på slutten. Ja, han begynte å vise sin kapasitet, og så ikke minst så han ble litt mer samarbeidsvillig. Ja, hva er det på en måte han har blitt bedre på? Nei, det er jo å liksom gå på de signalene vi gjerne vil ha, og ikke bruke kraftene feil. Det er vel der det ligger. Hvordan synes du oppgaven ser ut for ham denne lørdagen? Jeg synes det ble et fint løp til han. Jeg ble veldig fornøyd da jeg så startspor og sånn. Han er jo flink i vei og midt på bilen og sånne ting. Jeg synes det ser fint ut. Og helsemessig og sånt, noe bra for dagen? Ja, det er han. Han er stenhård i beina innen så lenge i hvert fall, så det har vært bra. Og med tanke på at han har vært så bra, må dere endre på noe til starten på lørdag? Nei, vi prøver å endre minst mulig. Vi har vært veldig fornøyd med ham i det seneste.